bra. Skal vi skyte? Ja, oh nice! Om vi skal skyte, eller? Først og fremst vil jeg si tusen, tusen hjertelig takk for alle de gode tilbakemeldingene på den forrige serien min. Fy flate som har gledet meg til å lage masse ny content til nye Innsbruck Games. Og vet du hva det er, så kommer jeg til å legge en link her på en i uansett en av plassvideoen. Men i dag så har jeg en kjempespennende Fortnite-video til dere, sammen med meg og Kindplace. Vet du, vi koser oss, vi har det kjempeartig. Vi bare wrecker alle sammen, knuser dem og går seirende opp til en... Et tap, et victory royale. Who really knows? I don't know. Men i alle fall, jeg håper du gleder deg masse til å se videoen. For jeg har skjedd så mange timer og så mye energi på denne videoen her. Jeg gleder meg kjempeasse noen gang. Kjør på! Se, ta på på at det kommer nylig. Jeg kommer. Jeg har ingen anskole å komme opp, men jeg kommer. Jeg trenger. Jeg trenger en greie her, jeg skal skyte denne fylen. Ok, du tok den. Den siste er her nede, sør-øst. Han er på toppen her. 160, 136 i hodet. Bra. Nice, det var bra sku, jeg tror du tok mest her da. Jeg tok 136 i hodet. Det var ikke one-shot engang. Men det er noe som har vært veldig smart hvis du ser noe hvor bare biter hvor folk lander i starten på å spille accordingly. Ja, det er kjempesmart. Det er bare å holde en tracking her på hvor folk lander egentlig, så har du en veldig stor fordel med en gang. Da kan du på en måte bare vite at takk igjen, for da kommer du garantert her. Så det er noe man er ganske basic, men folk glemmer. 12 seconds later. Hæ? Åh, hoho! Der har vi han. Trailer park, det blir sånn. Trailer park, ja. Jeg har ikke noe å bevege meg med. Jeg kan treffe meg med han. Du får bygge for meg. Bygge cover for meg. Han er bak der, Bra explodes her. De explodes gjorde mye. Nice. Tok den, ass. Sweet! Ok, hvilken vil du ha av sniperne? Hva vil du ha mest? Spiller ingen rolle. Hvem vil du ha? Jeg vil helst ha Hunter Green Rifle, hvis jeg gjør. Ok, ta den da. Det jeg synes høyre sniper er bra, men den reload-timen noen ganger ødelegger meg, ass. Ja, den kjører jeg. Den kjører jeg. Aie. Åh, tre items da på en plass. Det er litt sykt. Jeg trenger bare andre. Oi. Oi. Her da, shotgun. Aie. Ja, kista da. Stopp. Hei, ta så kjørt. Hoppa, my friend. Tok alt andre sosial da. Kom igjen. Du må drifte! Det går, den går trekt nå, ass. Bil i vann, trykker fint det. Bil i vann. Jeg tror de rifta kanskje, skal vi bare bevege oss nordvest kanskje da? Ja. Har du nomads? Ja, 20 wood. Det er ikke noe å skryte av. Ja, det er for meg. For å si det sånn. Jeg må mine her. Åh, kult, det er så irriterende, for jeg vet jo hvor folk er den. De er på toppen av kuben. Dø. Skal vi skyte? Ja, oh nice! Om vi skal skyte, eller? Selvfølgelig. Men ikke nok med det heller. Det er sånn at han overleder her, vet du. Gi oss Mats. Der. Det var ikke jeg, Mats, da. Oi, der var de jeg hadde hatt. Ah, det er kjeft. Skal jeg ta den i stedet for en slur? Kjeft! Oi! Lol. Du, se, kom her. Kom og ta driften med meg. Er jeg klar? Skal jeg fikse? Vent da. Ok, jeg er klar. Der, jeg klarte den. Nei, du må spamme slurpen, ass, hvis du skal klare å holde den. Tips til seerne der ute. Ja, ok, du bruker driften, og så spammer du slurpen, på en måte. Spammer du slurpen, ok. Digg. Nord, 15. Hvor er nord? Går ned her nå. 15 her. Åh, under meg, faktisk. Ser jeg? Under meg. Halla, kompis! Halla, balla! Wow! Det er en fyr der, jo! Jeg treffer sånn 80 med... Jo, jeg ser han. Der. Ikke to, vet du. Ok, er det en eller to? En, ikke sant? Nei, det er bare en igjen. Han hopper ned på tidlig. Sweet.
Ja, det ingen materialer igjen. Å, det fortsatt for det huset, jo. Det fortsatt noe huset. Men det fortsatt for det huset. Jeg kan ta materialene, så jeg har ingen materialer, liksom. Jeg må ha det. Tam. Nå skjønner jeg folk på meg også. Ja, der kommer jeg. Jeg ser det. Please, jeg har noe. Der kommer jeg. Krølla i hvert fall, da. Nice! Hva var det der? Eliminert, jo! Det er så ganske smertefullt ut, uff. Han, det var jo innsynt, da. Det var helt lettis. Wow. Ok. Greit, den lyden her liker jeg ikke, altså. Du, det er jo noen her, da! Åh! Slutt i meg sånn tullige greier som er, da. Wow! Det var én... Jeg klarer ikke å komme meg... Åh, gud, så irriterende. Hva skal jeg gjøre her, da? Jeg tør ikke gjøre noe, da. Jeg tør ikke å nærme han der, helt tatt. Men kom igjen, da. Hvor vartna man, da? Oi! Der vartna man, ja. Der hadde du sånn, da. Nydelig. Åh, Mella! Åh, hva er det for noe skudd? Fantastisk bra skudd, han her. Den er rød. Han var jævlig lav, da. Den skal jeg bare gi... Hei, Elias! Skal vi se om jeg får noen mids her, da? Jeg skal gi en til han, ass. Det var faktisk ganske bra skudd. Det må jeg gi en. Du kom til å vifte på, sånn 100%. Ja, da kommer den. Bare ta i sløpen. 8! Jeg går og legger da. Der, ja. Ta sløpen. Her er sløp. Sløp. Jeg har redden sløp, ass. Jeg bare tar litt kjolde her nå. Det er digg. Det er innenfor. Det er digg. Kan du slutte å lage så mye lyd, eller? Jesus! Ja, du, jeg vil si stressa den lyden her. Ja, det her er det spesa lyd, ass. Fuck, det er hodet. Det skal være hodet. 100%. Han beveger seg innover nå mot zonen. Jeg vil ikke flere bak han. Ja, nå skjer det ikke her, ass. Du er med alene. Flatt, det er en mystery box. Det er flere folk her. 240, ser du den? Vent, bro. Jeg er med. Det er 200. Å, traff en hodet. 150. Nice. Traff en hodet 150. Ok. Og det er ikke overslått, nei. Greit. Jeg skal prøve å preachatte det der, ok. Jeg bare gjør sånn. Er jeg for noen tunnel, eller? Nei, de vifta, ass. Men bli med viften. Ah, rekte ikke. Det var smart vift, ass. Skal se om jeg finner dem. Jeg chaser dem. Du er ikke med, eller? Nei, da driter jeg dem. Så går jeg for det teamet med deg, ok? Jeg går rundt. Ja, skjer meg. De ser på deg nå, forsiktig, de ser på deg. Traff noe der. Nei, du skytter jo meg, jo! Jeg prøver ikke å gjøre det. Nice. Da tok jeg, ok. Whatever, jeg var bait, ok? De fikk den her, men jeg var bait. Jeg treffet han der så sykt bra, vet du. Men han ble så stresset på meg, vet du, så det er jo egentlig veldig greit. Åh, pass deg! Jeg vet ikke hvorfor den her, følg med den her. Åh, det er en C4, ja, men det kan man ikke aktivere den uansett, da. Nei, det må bli helt sykt spes uansett. Det er folk her borte også. Jeg kommer. Vi må få flest mulig kills, altså, man. Kom igjen, let's go. Jeg er med. Jeg har bare lyst på litt mats, ok? Det er lyden her, East 105. Men det er en drift. Han beveger seg. En drift, East. Det er det mulig å trekke han døden her. Sånn cyber, ass. Fy flate, du er rask. Herregud. Ok, jeg tar lunsj på deg for å komme til deg her, rett og slett. Nice. Ja, ok, greit. Du fikk den. Nice. Det er mange solos her, altså. Ja, det var det.
Det var litt urovekkende. 1 til 2 10. Her hva? 2 10. Der er hva da? Er en 10 et folk. Ok, den er han. Ok. Andre tok jeg litt rann igjen, ikke mye. Ok, jeg vet ikke helt hva han holdt på med han siste der, men... Ikke heller, men han skal få smak på ballene mine. Åh, det skal jeg treie opp, det. Han din. Nydelig. Nå snakker vi. Nei, vent hva, jeg fikk ikke skutt. Her, ja. Haha, bro! Jeg sa jo at han skulle få smak på ballene mine. Og så har jeg en bil, da. Kose oss. Ok, ja, men det er sykt. Det er artig, ass. Hopp inn, da. 6 stykker igjen. Vent da, nei, jeg skal på toppen. Sjong, skal vi se. Er det Rift, da? Fra oss. Er det en flere igjen? Oi, det fikk opp igjen, nei. Her har skjedd ting, ass. Jeg får opp på toppen, så det er 5. Ok. Det er musikken bare gjør alt mye lettere, vet du. Og jeg ser dem. Det er der, ja. Ja, mann. Jeg hopper ut her, jeg. Nei, men... Oi, nice, bra... Åja, ok, men... Ja. De gikk ned? De har drept den her, ikke det? Ok, rockets. Ja, nå må jeg få den. Det er ikke bunnen. Nei, men på 15. Kjør han. Nei. Der, da. Beskytte. De kommer til å se oss snart uansett, tror jeg. Nei, det er kanskje ikke. Ja, to lunchpad. Beskytte, da. Ja, de her vet hva de driver med, tror jeg. Skal jeg bruke lunsjpad, eller? Ja, to stykker. Åh, hva er det jeg hittet? Jesus. Men husk at de kan skyte. Ja, de har en god posisjon der, Fredrik. Helt enig den der, ass. Husk at det er et lag til, da. Det er det, ass. Vi må forrasse oss nå. Jeg føler at vi bør backe ut på den der, ass. Helt ærlig. Jeg har ikke lyst til å på en måte utfordre den, for de har mye bedre posisjon enn oss. Jo, der er det bak oss. Da med jeg det, ja. Se her, ja. Å, så treffer den der. Herregud. Å, på meg. Takk. Ok. Kan være de launcher nå, så jeg må bare fokke meg. Nå ser jeg om de launcher. Det er deg som bygger, ja. Jeg må... Å, my god. Den treffer meg bra, slutten. Hva? Å, se. Nei, det var ikke en person. Det var kaktus. Det er med her nå. Det er litt også ikke... En er lav. Åh, bak oss. Ser jeg. Fy flate for en match! Husk, hvis du likte videoen på Fredrik, så gjerne sett på en like, og selvfølgelig subscribe hvis du ikke har gjort det. Takk for det. Takk for at du bare seier det. Så må du huske å sjekke ut burgeren hans. Han har en sykt deilig burger, Pinkfish. Blir sykt bra. Det er kult. Tusen takk. Herlig.